Oh yeah! Velkommen til en helt ny sesong av Bunked! Destiny! Nytt sommeren på Camp Kikiwaka og se en gamle kjente. Ok! Og nye fjes. Hoppa! Bli med på nye utfordringer, både store og små. Aha. Og gjør deg klar for nye eventyr med favorittene dine. Ny episode av Bunked! Hver fredag klokken 4:10, bare på Disney Channel. Hey, Coach Spitz. Hi. Keep looking at this pie, I bet you want a piece. Give me one good reason why my baby ain't the lead. Okay, your baby can't act. What? He can't shoot and sure can't rap. Well, if you really want a slice, I bet you'll get past that. Cause you ain't never had something so good, hot and fresh out of the oven, honey. You ain't getting none. I said, hey, testify if you want a piece of this pie. I said, hey, you better make it right if you want a piece of this pie. You better let my baby shine or you'll get no key lime. I said, hey, testify if you want a piece of this pie. Now, if he's not the lead, what part can he play? I can give him front row seat. No pie. Something behind the scenes. No pie. Just a little piece. No pie. Pretty, pretty, please. No pie. I got it. He can play a tree. You don't want no pie. You ain't never had something so good, hot and fresh out of the oven, honey. You ain't getting nothing. I said, hey. Woo. Sweet potato, cherry, lemon, apple strudel. There's nothing for you, though. I said, hey, hey, testify if you want a piece of this pie. I said, hey, hey, you better make it right if you want a piece of this pie. You better let my baby shine or you'll get no key lime. I said, hey, hey, testify if you want a piece of this pie. I got it. He can play rep number one. Any lines? He's got a whistle. No pie. How many times does he blow it? It's for showing, not blowing. No pie. All right, one. Okay, two gut-wrenching whistles. Now you get a piece, now you get a piece, now you get a piece of this pie. Skyfri himmel og varme temperaturer. Det er da du vet det er sommer på ordentlig. God sommer fra Disney Channel. Hvis mamma fersker meg, slukker såpe. Sydney og Max er tilbake med helt nye episoder, og det er mye å glede seg til. Sydney har vokst og føler seg klar for endringer i livet. Wow. Men det går ikke helt veien uten et par utfordringer. Men med pappa Max og bestemor Judy ved sin side, så går alt bra. Forhåpentligvis. Hooray! Nye episoder av Sydney og Max. Hver mandag klokken 5:30 på Disney Channel. Gjør deg klar for helt nye episoder av Ta det på sparket. Dette kommer til å bli så gøy! Bli med og bryte den fjerde veggen og opplev improvisasjon på sitt beste. Hold deg fast, kjære! Det blir garantert underholdende. Kanskje litt ekkelt. Men aller mest veldig morsomt. Vet dere hva? Ingenting er så såpeboble best. Ta det på sparket. Hver fredag klokken 5 på Disney Channel. Dra på oppdrag med Playmobil-politiet. Pass på! Skurken bryter seg ut! Fort! Følg etter! Der! Diamanttyver! Ta dem! Han tar kasseskapet! Fort! Spikermatten! Pass på! Et fluktforsøk med fallskjerm! Haha! Fanget! Den modige politimannen fra Playmobil. Med kule oppdragspakker. Velkommen til den store ponnygården fra Playmobil. Der kommer Fred og ponnyen hans. Det er så gøy å ri på tur. Syns ikke du det også, Paula? Endelig fremme ved ponnyleirens overnattingsvogn. Ups! Den store ponnyverdenen fra Playmobil. Barbie Color Reveal! Den helt nye Color Block-serien. Vi setter i gang! Vannet endrer farge. Så kult! Sjekk ut dette, da! Det er flere overraskelser og andre farger. Så mange morsomme mønstre. Hva blir din overraskelse? Den helt nye Color Block-serien ute nå. Du kan være hva som helst. 5, 6, 7, 8. Something in the air. About to go off right now. Lighting up all around. I feel it coming. Something in the air. Secret recipe. Recipe.
Playmobils store dyrehage og enda flere dyr. Smil! Oho, det er gøy! Se, pandaer og de farlige tigrene. Svært mange nye dyr nå til Playmobils store dyrehage. Til nå har du følt frykt. Fra nå av skal du skape frykt. Hei, Hoppmoth! Stopp! Jeg har en idé. Spol tilbake. Hva om du kunne blandet sammen skurkene dine for å lage nye superfiender? Nei! Jo, dessverre, folkens. Hoppmoth, hva tror du? Har jeg dobbelt syn i fremtiden? Dobbelt, ja! Eller kanskje en dobbelt skurk? Ja, Hoppmoth! La oss blande sammen de skurkene. La oss ta gigantiske Stoneheart og sette han sammen med superraske Siren. Møt Sirenheart! Supersterk, men svømmer. Som en stein. Hva med Mr. Pigeons kontroll over fugler? Med våpnene til Kung Food! Ja! Åh! Nei! Julerobot? Ok, jeg har flere. Skyen! Åh, nei! Gullgorilla! Hva er det? Boblemonster! Nei! Ridderugle! Isbaby! Hawkmoth, går det bra? Ok, unnskyld, Hawkmoth. Fortsett du. Du vet hva du driver med. Fly av sted, lille Akuma. Hawkmoth lager de beste skurkene, så slipper du å gjøre det. Se dem alle bare i Miraculous på Disney Channel. Nyt sommeren og kos deg med deilig frukt og drikke i varmen, så du ikke får heteslag som familien Green i storbyen. God sommer fra Disney Channel. Bli med på Sydneys reise gjennom livet som tenåring. Og ved sin side har hun pappa Max og bestemor Judy som bidrar med gode råd. Sydney og Max på Disney Channel. Testet grensene til familien Bennett Blatt fra Ta det på sparket. Hvilke morsomme og rare utfordringer venter denne gang? Ta det på sparket på Disney Channel. Bli med på stranda med dine Disney Channel-venner. Føl sanden mellom tærne og bad hele dagen. God sommer fra Disney Channel. Om dagen er jeg Marinette. En helt vanlig jente. Velkommen til en helt ny sesong av Bunked! Destiny! Nytt sommeren på Camp Kikiwaka og se en gamle kjente. Ok. Og nye fjes. Hoppa! Bli med på nye utfordringer, både store og små. Aha. Og gjør deg klar for nye eventyr med favorittene dine. Ny episode av Bunked! Hver fredag klokken 4:10, bare på Disney Channel. 5, 6, 7, 8! Something in the air, about to go off right now. Lighting up all around, I feel it coming. Something in the air. That's a secret recipe, recipe. Mix the spicy with the sweet, with the sweet. Yeah, when we get together, it's nothing better than 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Sydney og Max er tilbake med helt nye episoder, og det er mye å glede seg til. Sydney har vokst og føler seg klar for endringer i livet. Wow. Men det går ikke helt veien uten et par utfordringer. Men med pappa Max og bestemor Judy ved sin side, så går alt bra. Forhåpentligvis. Hooray! Nye episoder av Sydney og Max. Hver mandag klokken 17:55 på Disney Channel. Legg vekk ryggsekken. Du har endelig sommerferie. Ingen lekser eller prøver. Kun tid til overs for å se på Disney Channel så lenge du vil. God sommer! Sesong av Bunked! Destiny! Nyt sommeren på Camp Kikiwaka og se en gamle kjente. Ok. Og nye fjes. Hoppa! Ha, ha, ha! Bli med på nye utfordringer, både store og små. Aha. Og gjør deg klar for nye eventyr med favorittene dine. Ny episode av Bunked! Hver fredag klokken 15:50, bare på Disney Channel. This is my chance. Nah, I want this. It's my turn now when I'm ready to shine. So y'all can sit down, cause this role is mine. I've been dreaming about this since before I could rhyme. And we all know my name will look good at last. Woo! No one's got the swag like me. Fame is my destiny. And I know Spitz wrote the scene, but the spotlight will be on me. It's my turn to shine, it's my turn to flow. It's my turn to show everybody what I know, cause I want this. Yeah, cause I want this. It's my turn to fly, it's my turn to go. It's my turn to prove to everybody it's my show. Cause I want this. Yeah, I really want this. Man, I want this. Ta med deg venner og familie ut og kos dere på piknik. Hva med å prøve en oppskrift fra Chelsea, fra Raven's Home? God sommer fra Disney Channel. Om dagen, I am Marinette. En helt vanlig jente.